Pero va, está por ir a este. Fraude. Premio para acá, hablaré de comida de Aran. Tiritare. Ja, vi må håpe vi får noe bra. Nå får vi noe bra, jeg har bare fått dit i dag. Det er Rossi, det er faktisk en av de bedre spillerne jeg har fått i dag, og det sier litt. Men han har vært da. Det, jeg tror ikke han har vært en dritt, det. Ja. Når du ser en ekstra runding forbi FIFA Points, da har du vært av mye coins når du kommer forbi FIFA Points. Skal vi se nå. Han, dysten der, bare quicksilver, han var teit. De der, vi bare, ja, hørte seg den dritten der. Hørte seg den dritten der. Hørte seg den dritten der. Så tar vi og bare gjør sånn. Nei, det gjør vi ikke, fuck it. Send alle kortene til klubben, det gjør vi. Ok. Skal vi få lagt litt mer ting dritt på salg? Her. Har vi noe som ikke er så mye til salg? Oppførte kort, ikke oppførte kort. Så er det. Så det er helt ok som sånn er nå. Den videoen er snart ferdig behandlet. Into the city, no, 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 setter inn Lewandowski som en substitut etterpå. Ok, hva med Kadira? Tar vi Kadira og setter han på. Så lar vi spille han og får lov å spille litt. Ok, så vi skal spille mot United. 80 vurdering, 100 i kjemi. Her har vi Immobil, vi har Huntelavia, De Bruyne, vi har Elia, tror jeg det er, vi har Gois Gois, vi har Dante, vi har Reina, vi har Vermalen, og vi har jeg tror det er Kolo, nok Kolo tror jeg, det er jo ikke, det er jo Draxler, og så har vi en annen Boateng, Kevin, jeg vet ikke, jeg tror Kevin Prince Boateng, det er ikke umulig. Uansett, tar å snakke dialekt den kampen her, prøver å snakke nordlending, ikke sikkert det funker, men jeg håper at det funker litt, i alle fall. Götze, jobber på ballen, får ikke tak i den. Ja. Vi har Piszczek, jobber da over der, kommer da forbi, kanskje De Bruyne, som legger inn, og den går til Neuer. Neuer tar da skytballen over til han er den helvetes Danten, til Sommers til Draxler, og vi blir rundspilt. Vi blir faen med rundspilt. Det er ikke ofte. Eller det er jo ofte, men det er ikke så ofte. Altså, det har ikke vært ofte siden jeg fikk de spillene her, men jeg har bare spilt to kamper med dem også. Schweinsteiger. Hva er det du gjør? Uansett. Schweinsteiger. Jeg sa, hva er det du gjør? Nå må du svare. Tett som faen. Det er jo mye man kan gjøre med det.
Jeg vet ikke. Jeg føler liksom at det er så mye komfort. Vi har både treng. Og jeg vet ikke hva du trenger, men både treng i alle fall. Ha. De Bruyne kommer der skuddet, og det går i mål. Og ja, men det tror jeg fordi jeg ikke har følt med så ordentlig en kamp denne munnen her nå. Det føles litt sånn i hvert fall. Skal vi se. Fått meldinger. Det er jo fullstendig utrolig liksom. Bare helt utrolig. Hello, et toi c'est le préféré, le penalty. Je sors le libre d'un goalkeeper, les besoins sur filthy roi. Yeah, and Miller, put that in the goal, and it will not be a problem to think about as anymore. The chance of defeat is still intact, but the chance of victory is also a possibility. We the people. Okay. Barack Obama said something fun sometimes, I don't know. And I quote him. I will try. We, the people, recognize that we have responsibilities, as well as rights, that are just near bounding together. A freedom which only asks, what's in it for me? A freedom without commitments. A freedom without love, charity, duty, or patriotism. A freedom without... Nah, unworthy of those who died in their defense. Something like that, I don't know. I just tried to learn that once, and it did not work. Så basically liksom. Det var vanskelig. Men da er jeg tilbake til nordlendinga, og vi har Frank Ribéry på løp her mot målet. Skuddet kommer. Skal jeg beholde han? Jeg vet ikke. Det synes jeg dere skal forsvare. Men det er jo ikke dere som sitter og ser på her nå, som liksom får med dere alt. Og det er jo 1-1. Ikke så alt for mye å forvente. Basically random stuff. Ja, for øyeblikket jeg kan ta og prøve Rubik's Cube mens jeg står og venter. Det er jo ikke så jævlig vanskelig, er det? Det er mulig. Så tar vi da, hvis jeg tenker seg greiene. Helt fint, da er kampen tilbake igjen. Og vi er på. Her er kontrolleren, jævlig fin. Thomas Müller tar, gir den over til Ribéry. Ribéry får ikke headda. Det var kjipt. Skal se om vi får gitt en appearance på Lewandowski soon, for det ser ikke ut så at så veldig mange andre kommer til å gjøre så veldig mye i den kampen her. Sier jeg, og så ser jeg Ramos på løp. Det er jo vakkert. For et vakkert syn hver gang jeg ser Ramos på løp. Han er jo kjapp jævel, han er jo dritkjapp. Det var ikke poenget. Boateng jobber på her. Tryna egentlig gikk litt sånn i spinn for alt som er. Her har vi Alaba, gir den opp til Götze. Götze kommer seg ikke forbi, og det blir felt. Det er frispark til de andre. Det er også urettferdig. Jeg liker ikke det her enn akkurat nå. Det synes jeg er dårlig gjort. Jeg synes det er urettferdig, bokstavlig talt. Jeg liker ikke det her enn nå, for det går til helvete hele saken. Ok. Nei, faen. Skuddet går i hvert fall på keeper, og det er jo mye mer enn det jeg kunne forvente i den situasjonen jeg var i det øyeblikket da. Så jeg prøver da å snakke andre dialekter, andre måter å snakke på, men det er jo dritvanskelig å bare endre toneleie når du først føler du må. Og om du ikke har så mange andre dialekter og andre personer rundt deg, hvor du liksom skal snakke, og så skal ingen andre bry seg, og så skal liksom du få tilbakemeldinger, så er det ingen som gir deg tilbakemeldinger, så må du vite liksom hvordan dialekter er det går å snakke, eller hva jeg kan og hva jeg ikke kan, eller hvorfor jeg kan det, og sånne ting da. Og jeg skjønner veldig mange greie ting.
Men noen ganger, jeg får problemer med respekt av meg selv. Jeg vet ikke nå, jeg endrer mitt syn på min jord. Nei, mitt ord, men det er vanskelig å gjøre så mye mer enn det jeg gjorde. Så jeg går inn der, og så trykker jeg der, ikke sant? Og så trykker jeg der, episodebildet, ikke sant? Og så er det meg, ikke sant? Og det er meg, det er meg. Og du er meg, du vet meg, jeg er bare bæsj. Jeg er ikke bæsj, jeg er bare snill. Jeg er ikke snill, jeg bare... Nei, vet du hva? Jeg vet ikke hva jeg er. For øyeblikken, jeg er ikke vite en drit. Men andre ting jeg vite... Jeg vite at det der er totalt feil. Jeg vet i alle fall hva jeg mener. Det vet kanskje ikke du. I can go home after midnight, lonely after snow. Home after midnight, I never reached a home before. I'll be the home after midnight. I'll be home after midnight. I'm home in the midnight. I'm home in the midnight. I'm home in the midnight. Home in the midnight. I'm home in the midnight. I'm home in the midnight. I'm home in the midnight. Yeah. Home in the midnight. I'm home after midnight. I'm home after snow. I'm home after midnight. And now I don't have to go, but I was up supposed to say that because it looks so easy to go away when you have problems. That's voice crack is a problem many people have. Voice crack is a thing that people have problems with. People have problems with voice crack. Voice crack. It's hard to do something with, but you can do it anyway with a second animation. I can be a person with a lot of things. But I never do the thing till you mean a race. I could embrace you. Oh, I could embrace you. I could embrace you. It could. But I would never do that to you. I would never do that to you. Okay, yes, changing things. No, we can see. And I'm fine. I'm moment at the same time. I never change as before. So, yeah, listen, that's true. And sometimes I cannot recommend you in another country way of thing. So, yeah, I'm gonna try to do anything I need to do, basically. Okay. Oh, great. Hedde! Oh! Miller! Mamma mia!
What the fuck was that? Ah, wonderful, wonderful. Ah, mi luck, mi luck. Mi luck, allo. The team wanted somebody to lead from the front. He's done it yet again. Well, some people say to dine out, heading the ball, but nobody's told this lad because he works hard on it. Working 9 to 5 all the 0 minute, you didn't meet you and crazy idiot. Yep. Working 9 to 5 off that player. Is that a corner or nothing? Okay. Vi har Lewandowski. Det akkurat ikke offside. Håper det, og det skudd på mål. Målet, det skudd bra, men det. Målet bra. Ikke noe mål, men det skudd på mål. Det liker vi. Et skudd på mål et mål for seg selv. Et skudd på mål. Ja, uansett hva det. Her har vi Hummels, jobber eller... Her har vi keeper. Keeper. Nei, glem det, ikke keeper. Glem det. Ja, Hummels. Working 2-2-2 I never want more. It's like 2 in the night, 2 in the morning, and I hope you said it's 2 in the day, but it ain't. So I'm working 2 minutes in 2 hours to do 2 Okej, greit. Det gjør det jo bra da. Vi leder, blir opprykk, eller blir det nedrykk, blir det pårykk, eller blir det underrykk, jeg vet ikke. Det er det jeg som gjør til et eller annet sånn shit. En eller annen grunn, så er det det som det blir. Uansett, her har vi motstander til. Her har vi Boateng. Og det offside, det offside, faen ass. Jeg sa Boateng, ikke Lewandowski. Du en bæsj. Lewandowski. Altså, Lewandowski ikke en bæsj. Han var litt kjempedigge bæsj, kjempedigge bæsj, legne på en bæsj. Ok. Ja, greit. Det får vel copyright noen sengen, vet du faen. Ok, uansett. Gunningham. Okay. Sorry, Mama. I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm getting out my closet. Yeah, I said sorry, Mama. I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning up my closet. Yeah, I'm cleaning up my closet. I'm cleaning up my closet. Mom, I'm nice and cool and say happy for that thing. I don't do that. It's so fun being an idiot sometimes, that you can do whatever you have to in need of the life.
that you have to serve, that you life you have to live, to live in life and all the thing that you... Reward for that is seeing their team win. Yeah, yeah. And quite rightly, they're celebrating goddammit. Oh, goddammit. Satan? Time ticks on. Zlatan Ibrahimovic. Satan Ibrahimovic. Uansett. Det her ser ut til å gå til pieces. Nei. Jeg skulle ikke gjøre det da. Ja. Den grei liksom. Tuck to the fucking hand. Ja. Ja. Recently watched. Nasa TV with a shife it in a new day's not okay. You blocked me on Facebook and now we're going to die. Sometimes I will think I am an idiot, but other times, faktisk, I think you the idiot, and now I'm the idiot because that was offside. Yep, it was supposed to happen. As I said, it was supposed to happen. I did not mean it to do that way. But now, I follow the door. Ay, halvete! Still a chance after that save. Now, Gary Alonso. And it will go into the middle. Satan. Tries his luck. What's that? All the way again. And it's a chance squandered. It's a poor miss from him. This is another angle on what went wrong there. Just a lack of concentration. Poor challenge. Kuffer. Didn't hesitate, did he, with that challenge? Adding a video. Det hadde jeg ikke forventet. Det var kjipt. Jeg kan ikke se noen. Du kødda nå. Du har ikke hatt hele tiden. Så en skitfilm. Du ikke har gjort en dritt. Faktisk, gå inn og se hva jeg har gjort. Kampen er offside igjen. Helvete, altså. Klikka som faen. Bare å gi opp hele livet og ja, det er jo sånn det får bli. Jeg vet ikke, jeg får ikke følt ordentlig med. Skal ta, kanskje ta og stoppe kampen her, ta det vi har, gjøre som vi har gjort, og det som skjer sånn, vi går inn i chatten, så tar vi og sjekker, og maybe vi kan få lagt ned ditt eget vindu, og så tar vi og bare drit i alt sammen. Det funket ikke, det var vakkert, uansett, hva jeg prøver da å formidle. Det er ikke alltid like enkelt. Er det det? Jeg tror ikke det. Uansett, kampen gikk som det skulle. Jeg er fornøyd. Jeg tror det blir en video som går an å se på. Jeg er usikker. Kjører videre. Og... det var jeg faen. Vi har 9 poeng, vi trenger 10, så har vi sikret oss divisjonen. Og det er jo heftig om vi greier det. Det er jo ikke så dumt.
så får vi gå inn og sjekke på den Superbanan live, som jeg synes dere skal sjekke om dere ikke har gjort allerede. Vi har handlinger, så har vi sett nylige. Det kan vi gjøre. Nylige, er det noe nylige? Ser ikke sånn ut. Gå på direkte sendinger. Det er ingen nye meldinger å vise. Så kan vi gå på direkte sendinger. Pitch er ikke skadet som vanlig. Ikke vanlig. Ja, det er ganske uvanlig egentlig. Men uansett. Trykker her. Ser på den skiten. Hva vi har å by på. Hva vi ikke har å by på. Hvordan jeg skal få endret situasjonen jeg er i. Til noe mer positivt da. Og slik lyder dine ord, min ord. Herrens ord. Ja, det er jo min ord. Skada fot. Vi har helbredelse. Bare foten er skadet. Ja, det er ikke noe problem, tror jeg. Vi har ett kort, vi kan gjøre to kamper, cirka. Ikke det vi fant ut. Jeg tror det vi fant ut. Usikker. Uansett. Uansett. Ja. Så vi har jo her pitch check, og det er ikke noe problem. Det er jo kjempebra. Men vi har noen skadet eller slitne spillere på banen, så vi tar og bytter dem ut med noen andre gode spillere. Sette på Skirle for eksempel. Tar vi av, tror vi tar Götze, så setter vi på en litt mer uerfaren spiller. Og det kan bli gøy. Kan jeg håpe. Tar vi av Ramos. Oi, sånn. Så føler jeg faktisk at vi skal ta og sette på Götze igjen. Så kjører vi ordentlig på når vi først har muligheten, og så tar vi her, har vi jo så tysk spiller, så to tyske spillere, så er vi jævlig god der. Men jeg synes vi skal ta skikkelig kaka, liksom. Så synes vi skal, ja, ta en kamp til med Götze og Lewandowski. Og jeg tror jeg skal gi treningskort til Lewandowski, bare for å få han til å føle seg litt bedre. For vi har mange ferdigheter vi har på de her spillerene, og fysikk, ja, det kan vi faktisk da gi han. Så gir han 96 i fysikk. Da sier jeg bare, kjør på Levan. Kjør ikke du på noe, så nesten det er quicksell det. Og jeg har ikke lyst til å quicksell noen, så tar vi jo heller bare leve med det vi har for øyeblikket, og så kjører vi på riktig måte med riktig stil. Kjør hardt, kjør stil, er det ikke det jeg sier? Jeg tror det. Ja. Og denne videoen da vil jo altså bli abandoned på YouTube på grunn av lyder og musikk som er i streamen da, som ikke er lovlig, eller ikke lovlig, men copyright da, og det er et problem. Nå skal vi spille med Lewandowski. Vi skal spille mot en veldig god forsvarsgjeng. Leno i mål, Boateng, Piszczek, Gundogan, Götze, Schweinsteiger, og så videre. Jeg tror banken er bedre. Nei, hvorfor kan han se poli? Ok, greit, jeg respekterer. Jeg tror kanskje at han skal spille mot. Så jeg bare står litt i ro. Presser litt ned. Prøver å bare holde roen. Så laget han ikke kom forbi. Det var hele planen. Gundogan til Schweinsteiger. Schweinsteiger er jo litt treg, men han er jævlig god. Han har mye kraft. Krefter i kroppen, og har vel det han trenger, eller det er, altså et eller annet. Oh shit. Problemer, ikke alltid så lett å løse som det der var. Götze. Her har vi Gundogan, vi prøver å få tak i ballen. Boateng tar seg den lett. Gir den til Schweinsteiger. Schweinsteiger gir den til Lewandowski. Lewandowski har fått fysikk. Han har 96 fysikk akkurat nå, så jeg synes at, ja, helt riktig. Det er helt riktig dømt. Helt riktig. Tar vi og legger her, så tar vi og 20. Hva faen, ikke be om
Okay, like 20k is a lot to ask for, like just to follow a person that have 3 followers on place like Ustream. I can probably give it like 5, because I don't have that much left after this thing. So yeah, write me a comment what you think about that. I don't, it's like 5 is better than nothing. David Alaba. I will say. Lost possession. So. He read it and cut it out. Oh god damn it. Blaszczykowski. Now here's a chance to get forward quickly. Harabe Gundogan. Nej, jo, nej, det är Hummels. Till Gundogan. Gundogan till Schürrle. Schürrle är fitta tjapp. Så han är god att skjuta också. Så då bara löper vi och så bara fortsätter vi. Bara fortsätt hela vägen. Så lägger vi den in och så är det bra ball. Och en nydelig skudd. För ett skudd av Lewandowski som har fått 96 i fysik. Jag må bara gjenta mig själv där. Jag syns att det är en bragd i sig själv och ge han det kortet. Och ge han den chansen, ge han den möjligheten. Gundogan, skuddet kommer och det går långt över. Det var inte så långt över faktiskt. Jag syns inte det var så långt över. Syns det kunde varit värre. Mycket värre. Och jag tror att jag har en skadad spelare nu. Eller hur säger det han? Det är min Lewandowski som är skadad nu. Så det som. Jag vet inte. Jag tror kanske. Det var inte det. Det var härligt. Det var hans. Hans som är skadad. Det är inte mitt problem. Sätta Alaba till Gundogan. Gundogan till Lewandowski. Lewandowski fortsätter på målet. Målet är bra. Viktigt med målet. Av och till är målet viktigt. Och av och till är inte målet viktigt. Hvis inte du målet viktigt. Det vill vara dåligt. Je crois les deux, trois d'or, les visiteurs, je joue un beau bonheur. Je joue le bonheur de pour, je bite le mot, c'est crêpes à les oiseaux, croisons les menevaux, prêtes chez Boy. That was some French, I don't know what even to say. Yeah. Mais I'm a chan, and ich bin liking to do. Ich bin. Nej. Towards Lewandowski. De das bin manizar zo. Mon nom, jeune homme, le préfort. Parkle. Det går det gol. Det är glövla, skor la gorla, podar la morta. Schweinsteiger, gutsche, kommer jag förbi, gutsche, gitt Lewandowski, jobba bollen på. Bra, väldigt bra, jobba bra. Viktig. Min namn är Ali. Nanarapus. Nanarapus. Das griff det bak. Fan, Gundogan kommer på löpa, ikke sant? Og så gir han noe ballen, gir ballen til Norge. Norge jobber videre, og det er bra. One set. Det er ikke så dårlig av og til når du bare jobber på, ikke sant? Og det er problem. Det er lov med problem av og til, men ikke så mange problem. Problem i seg selv er problematikk å fikse. Og jeg ikke vet hva jeg vil mene om det. Så jeg tar i ballet over til Lewandowski. Lewandowski tar og dyter gode ting med ballet. Gir ballet over til ingen. Og jeg er misfornøyd. Her har vi en. Typisk. Typisk same. Same natta latta katta. Putta litta, yeah. Jag sa det, jag kan bara sitta och se på mig och hör på mig, jag vet inte om det är nu. Hör på och se på och gör något med eller ett eller annat. Men i alla fall, jag har ett mål, det är inte jag är kudda, det är han andra, men det är helt lika. Jag är inte lika doktor, vi har helt lika lag och det är forskjellen på oss då. Basically, alltså har han liksom han har Leno så det är lite dålig keeper, men alltså han har bra lag. Han har jobbat Lewandowski och han har det Polak Puls. Oh ja, det är ju mening. Han är polsk spelare och så kallar han sig
Polish. I don't know if that's polishing a car or like if you are from Poland. Men det basically det jeg mente. Okay. Nowhere, le pro. Snurr med løper ut og fucka jævel. Erkeberkeverken. Vondt i erkeverken. Så gir vi bolla over til. Prøv i alle fall å gi den til Guttese. Men Guttese, Guttese er ikke så jævlig nå. Her har vi Kyrle. Kyrle jobber på bolla. Ballen, ikke bolla, det er jo ballen. Og jeg vet ikke om han jobber på bolla. Jeg vet ikke hvilke ballen han skal jobbe på i så fall. Her tar vi og får gitt ballen over til Götze. Götze prøver å komme seg forbi. Han kommer seg forbi den første, ikke den andre. Blir felt, og vi er misfornøyd over dommerens beslutning i den situasjonen. Vi sender da Piszczek og sender Mylle på. Blir vel nytt frispark ser ut som, eller er det omgangen over? Nei, det blir frispark til meg, og jeg er fornøyd. Fornøyd med det, fornøyd med det. Null stress. Null stress, joggedress, hehe. Götze gir den til Lewandowski. Lewandowski, han får rett til å skyte ned. Skuddet kom sånn sent på, men blir presset, altså det blir en corner i stedet. Skuddet er hardt, og det er en god redning. Men jeg mener at det skulle bli så mye annet enn denne. Så det er problematisk i enkelte tilfeller. Jeg skulle vel kanskje heller satt på denne livesendingen at det skulle vært med dialekter, sånn Superbanan-episode. Det er mer plussopplegg, og så har vi da Superbanan Live, som det er livestreaming-side for, ikke livestreaming-side, men hvor jeg bare streamer trynet mitt, hva er det stygge helvetes gris i trynet mitt? Å, oh, sorry, jeg spiser ikke, jeg kødda, jeg spiser ikke, det er jævlig godt. Og hvor jeg snakker rart, og bare er live, og bare gjør ting, og bare prøver, og bare ikke hvert sted, prøver hvert sted, kødda med det, altså, ja, prøver ikke å være for mye til stede, liksom. Her har vi Lewandowski. Med torsken nå, jeg vet ikke, det er meg. Åh, det er deg, faen, hvordan er det med deg, jeg vet ikke. Jeg aner ikke hvordan det blir deg, faen i helvete liksom. Hvorfor skulle det der skje, jeg vet ikke, altså, seriøst liksom. Gi penger til kreftforeninger, folkens, så blir vi fornøyd. Vi blir veldig fornøyd om å gi penger til kreftforeninger. Altså, alle, det finnes mange dør kreft hvert år. Om ikke du gir penger til kreftforeninger, blir kreftforeninger gi deg kreft. Fordi om du får kreft, hva gjør du da? Du har store problemer, ikke sant? Du ikke har transportkortet, du ikke har noe, ikke sant? Og hvis du skal gjøre ting, hvis du gjør ting i ling, ikke gjør ting i ling, gjør ting, så er det ingenting å gjøre med, på en måte, hvis du skjønner. Altså å studere noe som ikke er å gjøre med, det er dumt. Jeg zoomer på målet, altså det er faen ikke sant. Jeg vet ikke engang på keeper, jeg bare zoomer skikkelig. Ikke zoomer, boomer skikkelig heter det. Jeg bare klager. Jeg klager min engelsk. Det er skikkelig dårlig engelsk. Men jeg bare snakker, ikke sant. It is not that big English. Don't you know? So yeah, every single problem is the same. But yeah. We tried to give the ball to Götze, but Götze will not receive the ball. So I will try to change the placement of Lewandowski and Götze, but that will not go so well. So I'll change that a lot. Yep, good mythical nigga. Sorry, that's not allowed to say. Good mythical brown man. No, that's not... I don't know why to say that actually. I don't really understand why we should or why we shouldn't. Jeg vet ikke hva jeg sier, men prøv å snakke mange rare ord. Mange rare ting. Det kan være baneord i denne video, men det er ikke mine problemer. Mine problemer er mye større enn dine. Om det skulle vært mer problemer, jeg ikke vet hva jeg gjorde. Jeg har Gundogan på Balem, jobber bra, veldig bra, ikke sant? Er vi boet tinge? Her er vi Lewandowski, kommer, løper, skuter, bommer.
Ja, jeg forklarer hele situasjonen. Jeg er på en null problem. Ikke sant? Og jeg bare sier, ikke sant? Du må bare være mindre overfladig. Og hvis du er mer overfladig, mindre overfladig, du bare være mer overfladig. For mindre er bedre. Nei, mindre er mer, ikke sant? Så være mindre overfladisk er ikke bra. For da er du mer overfladisk. Er du mer overfladisk, så er du mindre overfladisk. Skjønner du hva jeg mener? Skjønner du hva jeg mener? Ja, bra, ikke sant? Det er kjempebra. Det er meningen, ikke sant? Det er meningen at du skal skjønne hva jeg mener når jeg mener det. Så er det meningen at du skal klare å fullføre en setning for meg, ikke sant? Ikke for meg, men for meg, ikke sant? Og det er problem, helvete. Det er offside, er det ikke? Det er ikke offside, og da blir jeg lite glad. Litt glad, ikke sant? Det er problem når ikke jeg får se hva jeg ser der, ikke sant? Det er et problem. Det er veldig stor problem når det skjer. Okay, Lewandowski, no problem. We can just go with the ball. Go with the ball, not with the flow, because the flow... Oh, not go with the flu. Okay, we have Traore. Traore did not do that well at all. So, yeah, we will have... went to Socrates. Socrates to Boateng. Boateng to Piszczek. Piszczek to... Gundogan. Gundogan is on the try to get the ball. And we have Schweinsteiger running on after of Lahm. Lahm is giving the ball to Lewandowski. Lewandowski. He's trying hard. He's trying good. He's trying well. But it did not work. And we have opportunities as well as rights. We have destinies. We are defeated in such an idiotic way at the moment. And we have Gundogan. And we have more money than I don't remember. No, we don't have money. We do not have money. Not yet. Soon, but not yet. No, not yet. Very, very not yet. But no problem at the moment. We will have to receive a card of amusement and personal equipment in an estrangement of life that is completed. And I think it will be a penalty, but it will not be. Schweinsteiger, shooter, or boom, fam. Oh my god, that was so close. It's gonna be a corner, and we have Miller, and he will take the corner and take it up to Lewandowski. Lewandowski is on it, but no. But just no. Sorry. Sorry to disappoint you guys. Or guy. It depends. Now, Bastian Schweinsteiger. Mario Götze. Hey, no, what the f... Okay, no lo tengo, le pocable de... Oi, det var fin. Det var faktisk fin. So close, but still so far. So close, but still so far away from Norwegian and English at the same time. The difference between English and Norwegian is so big at the same time, so bad. I do not know what you do know, but what I don't know is what you don't know. So what I don't know is supposed to be what I don't know. Say that to a teacher, and if the teacher understands it, that I don't, they will say I agree. And if they don't agree, there are lots of bastards with lots of money. And I'm in again. Mats Hummels put a goal for me. Okay, no problem. So yeah, I think we are in the 89th minute. We was. Now we're in the 90th minute of this game. FIFA 14, 15, never mind. That was a wrong thing to say. Okay, so yeah, we have Traore, and I took just the ball out for a throw. And the throw will go to a I don't know, what's the wood name? What his name is at the moment, but yeah, still,
I think we can keep us in this division at the moment because we just, I think we're going to get 1 point for this game. And it's going to be fun. A lot of fun to do things about. Now we have responsibility confirmed. And it's 1-1 at the clock. And the game is over. And we have two more games to come. Before I will stop this live thing that I have. Without responsibilities, without rights, without destinations, without real English and real Norwegian, real French, real German, everything at the same time. I can talk a little bit everything, but it's so hard to talk English, Norwegian, English, in the English. It's so hard. I don't know. I try, but yeah, you have seen the friend of children. It's cool. It's cool. No problem. No problem. We like that. We like that a lot. But no problem. Okay, so basically what I will try to do, I will try to do what you ask me to. And what you ask me to is supposed what I'm trying to do. But I don't know what you're trying me to do. At the moment, j'ai problème pour de beurre, de je beurre, mais de. Det är fredagen här, får du goda tillbud på god packa. I will hold on, du ska ge mig coins. I har it nog till den här kompen här. I am a bash of in nature. Det finns ingen engelsk krav. Jonestown. Ha ett nöjaktigt lag med 5 stjärnor. Och så kör vi på sen vi kanske kan klara oss i första divisionen. Eller första kompen mot motståndaren. Som jag inte ännu vet vem är. Sett på Bomiong, han är ganska ung till tida. Sätter vi på Lam den kampen här, så kör vi med Kedira, så får vi vila de andra spelarna. Så sätter vi, kan vi säkert sätta på, jag tror vi kan sätta på Benatia. Så ser vi om vi kan köra på med det som är på Nord nu. Så kör vi sådana här, och vi får fortsatt 100 i chemistry. Jag kör inte med sån dritt. Jag kör fan inte mot computern nu. Det är shit. Turneringen på nätet, det kan jag ta. Det är mycket bättre. 4000 är mycket bättre att kämpa med. Jag likar tanken. Noll problem liksom. 5 stjärnor. Kom igen. Jag vet inte. Så, det är gøy. Det är jävligt gøy. Vanskelig, men jävligt gøy. Sånn er det. Kjør på direkte sending igjen. For å sjekke hvordan det går der. Skal få noen nye kommentarer. Det ser ikke helt sånn ut. Men det går fint. Bruker å få nye kommentarer for lev. Søkte motstander. Det er bra. Det er greit ved. Vi greier å søkte motstander. Finn motstander. Det er en annen sak. Det kan bli problemer. Ja. Vi fant en motstander, ser sånn her ut i alle fall. Cardiff er drakta. Jeg har Tyskland jeg kommer til å kjøre med. Og jeg er fornøyd med det. Så da er det bare å kjøre på. Her har vi en lag. Vi har Luka Modric. Vi har i mål har vi gode spillere av det laget. Det er ikke noe legenda, eller det kan bli legenda, men det er ikke noe for øyeblikket, så er det ikke noe legenda. Det eneste gode spillere jeg kan se her er Luka Modric. Det andre er underdogs. In the sakes of what I can see at the moment. So yeah, underdogs. Not under the ducks, but underdogs. Yeah, so we can try to have a non-disappointment match. But something tells me that this is a good team, quite good team. We will give it to Kedira. Kedira will give it to Lewandowski. Lewandowski will give it to Miller. No one kidding. Giving it to Götze. Götze giving it to Lam. Lam is giving it to Sherl. Sherl is or something, I don't know what is it in English. I just speak Norwegian. And this is all my life.
Oh yeah, what a go! What my god, oh my god, what the fuck was that? That was amazing! That was amazing! Fy fan vad fint! Helvete liksom! Ja. Nothing at all. Okay, Benoccia. Ska du göra något? Ska du göra något bra? Chocolatskudd där. Inlägg till Götze. Och det är inte offside, är det? Det är inte det. Och det är mål till mig. Och jag är i Stasje. Stasje, säger jag dig. Det är vanskelig. Det är jävligt vanskelig att snakke andre dialekter. Nå er det på andre ting. Ja, det ser vi syvende. Men jeg er snakke der, jeg er ulesig. Vær du vær snakke. Åpner vær prædør, jeg ordinateur, le poseur, le diseur. Un fait très beau dans deux heures, désert. Does not. Okay, Lewandowski. He is on that ball as well, and he is on this full time. We have Lewandowski again, and it will be an in lag, and it will be nothing about that. Nothing at all. Okay, so we have persons that are running on the ball. That's fun. And yeah, it is fun. Yeah, it is so very fun at the moment. But I would have to respect myself more than I already don't. Look at Götze's goal. It was so amazing to speak. Okay, this is a Cardiff team. It's not a Cardiff team. It's a Cardiff emblem on the thing. I don't know. I think he's embarrassed. I will not be embarrassed of him. He's playing quite well at the moment. And Mats Hummels giving it to Alaba. Alaba giving it to Khedira. Khedira to Schürrle. Tried, but it did not work. We will have Lahm trying to get one. He just fall down. I don't know how, but it did. And we have Götze is running on the ball, and the ball will probably, yeah, as I thought, amazing of 2-9. A really, really good, really good effort to try to get a ball towards me. Just trailing by the one. And it's Luka Modric taking it, and it's a freaking goal! Oh my god, it was an amazing goal! Oh yeah, Delavu, oh shit! Like what a corner! What an amazing corner! Like yeah, Luka Modric did that as a king, like a boss. Yeah, I would say that. Another angle on it here. I will never ever thought about that one. But yeah, on FIFA 14 he was quite good at that as well. So yeah, that's a problem. That could be a problem. I don't know. I'm blind. Khedira to Götze. Götze is running with the ball, trying to give that up to Lewandowski. Lewandowski is on it, and it's a goal. Oh, it's a good header. They say header is something they don't do. It's dying, but it ain't. This lad hasn't forgot it. He hasn't. Never. No. So yeah, it's 2-1, and we have Philipp Lahm. Philipp Lahm is doing a lot of things at the moment, and we have Lewandowski. He's running on the ball. He's really good. And he's running he's running from the ball as well. And we have Benatia, he's running out of the ball, and we lose a lot of fucking shit.
11, a Dusky. Okay, we give that ball to Götze. Götze is having fun. I'm having fun. We're playing with Götze. It's fun. And we give it back to Götze. Oh no, Lewandowski. No. Never mind. Don't care. I don't fucking care. Fuck shit. Oh, god damn it. Munain, is it gonna be the same as last time? An amazing corner goal. Like, yeah. I did not expect that, and I think that was such a good effort and such a good way to perform a corner kick without anyone to like back up those places that I didn't do. And that was bad for me to not do, but I think it went quite well. And it's another shot, and it's a goal, and I think, I don't know who that was. Maybe I should like not underestimate. I think that was the wrong word. The players that are playing against, because they have trying times and bad times. Every player have that one, and I hate when I lose every single try I have. Like, yeah, I will soon stop one of these recordings and head back to my life. Just kidding. Wish life. Haha. Okay, Götze. He's running out of ball. Well, will not get it. Khedira is trying to give the ball to Götze. Götze is did not receive that ball this time, but last time he did, and he's glad for that one. It's a really, really bad situation for me right now. Munain is really on the run, and I have a lot of problems. Oh, I have no idea. Right. And what I can see, my keeper is a pretty good keeper. I will not lie. I will not lie when I say that. And it's amazing save. It's amazing save. I don't know. He's a good keeper, I guess. He's a professional player, so yeah, it should be good. It's better than my team that I played for like last year. It was not that much. Robert Lewandowski. This could be a chance. Oh yeah. No. So what we know? No. No. So what we smoke weed? We just no. We don't care who see. So I just turn down. That's how supposed to be. Living young and wild and free. And it's a ball that Lewandowski do not receive, but we tried every week to get it since. The last time I could ever say to you that you can receive the ball in 2 minutes. I can succeed. I can be the moon. I can be whatever you have me to do. I don't need no. I could be what I don't but name. Yeah, go. I could put name on whatever is same. I don't care. I really don't care about the thing that I'm fucking about right now. I'm down, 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 and down, just don't dance around. I don't care. I don't even care. I'm king. Whoa! That was close. That was pretty close. Okay.
We have one opportunity at this game to win this match and just this thing. And we have one opportunity to win next game and that game. And yeah, you understand me. I try to be dramatic. I don't think this works. But we'll try more. I'm just random at the moment. And what a goal. What an insanely goal. Isn't that an offside? Shit. Yeah, yeah. That's fun. That's real fun. I will not lie. I don't understand at all what he tried to do, but if I jump into the car, it's like an indecent suspension of four. Oh my god, isn't that a Freikeik? Isn't Freikeik so hard to do? It's mechamelelachmededuch. So yeah, what I will try to do now, I will try to score with Manacha. And if that doesn't work, I will try. Okay, it doesn't work, but yeah. We have Charles was running really fast with that ball. It was not too close, so I don't. It's not that far, I meant. So yeah, if it was like 1.5 meter run before he did that, so yeah, I think it would be more better to goal than it was. It wasn't a goal, so yeah. But it could be a goal, and I think it could be a pretty cool goal as well. We have DeMarcus. He's running with the ball, and that's a pretty good player, and he's playing out Alaba. That's disturbing in a kind of way. Not disturbing directly, but fucking hell. Oh my god, what a save! He couldn't have headed that any better. Oh my god, he's so angry. Oh yeah, I did not go for that twice. And it's in the penalty. Oh no. I don't know who will get the car. But I don't know. But the problem is more than I had to do. He's doing the same thing again. And I don't like when he do that. But I think I'm gonna go to the right or the left or the right or the left, left, right, right, left, left, right, right, or what, right, maybe in front of it. I think I know this one. Bitch. Now I don't know anymore. Maybe it's supposed to be like me. Maybe I'm supposed to talk like this. I have my mouth at that side. And now it's on that side. And now that one thinks all the time. Oh my god. And we go to that side. And what? No. Fuck. I didn't save. This was bad. Peter. Resources. No. We the people. In all the things that I ever heard you say before, it's about me and about our responsibility of rights that decisions that should be chosen. And I will not have to do anything with Emery, you to do again. Again, I tell you. Modric. I tell you very, very much. I never had to hurt my dreams. I never had to deceive myself. I will try to remember what you told me. I can try to stay out of the drugs. But something I need to take, and I can never change, because I have a disease now. I have a disease because I can't stop fucking. I have a disease. Ah, disease. Because I cannot stop talking, and this only chance of this game is lost. And it's fun never all the lust. And the sooner the best, the rest is the complest. I keep on talking till I'm dying. And didn't.
It went into the keeper instead. I forgot to score the goal. It went into the keeper instead. I forgot to score the goal. It went into the keeper instead. I forgot to score the goal. It went into the keeper instead. Yeah, I forget to score the goal. I will never do at all. I will show the goal with you. I will share with you. And I can be the number two. I can be a douche. I could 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 be a douche. And at the same time, I could be a changed person. But never a change at all. Oh, it never changed me forever. You cannot change me forever. Oh, you cannot change me forever. Oh, that's very well read. Change me forever. You cannot change me forever. Goodness, they needed him then to clear that. I need you there to clear that, but it did not do it at all. That's what I'm supposed to say, that I need you at all. I'm supposed to tell a secret. I'm supposed to tell a lie. I'm supposed to tell a secret, the lie of my life. Tusen takk for at dere så på denne rare videoen her, hvor jeg bare snakker piss. Thank you for you looking at this video while I'm losing this game, where I'm just hawking a lot of bullshit, Norwegian bullshit, English bullshit, Turkish or something, I don't know. I'm just hawking a lot of things, and I appreciate if you leave a like or something. I don't care. I do care. I really do care. I'm just kidding. I'm trying to be cool, and I don't think it's working a lot because I'm talking too much to be cool. Cool people doesn't talk that much. But yeah, thank you for watching this video, and thank you for watching the other ones. And episode 8 just arrived out on YouTube today, or like for half an hour ago. And this, I think I will upload this at episode 9, because I think it's quite interesting at some point, but not all the time. So yeah, just watch it, and thank you. Goodbye.